Ja, nå var det klart for ukas lokale helter, og jeg håper inderlig at de har funnet på noe nytt denne gangen. Hei, jeg er tilbake fra sykeleiet. Håper det blir riktig lenge til neste gang. Hatt noen folk i studio her og fått fanget dem inn i denne boksen. Ta en liten kikk på de senere. Først vil jeg spille noen videoer for dere. Chop, de har kommet sammen igjen. Vært oppløst siden Folkenhelpen kom sammen igjen og spilte ute på Checkpoint i går. De skal forhåpentligvis ha en del flere konserter her på byen. La oss ta en titt på Folketeateret.
Chop kommet sammen igjen, altså. Det var fra Folketeateret, Folken Live. Kanskje er det noen plater igjen i plateforretningene. Hvis ikke, kan dere kanskje få noen på Folketeateret. Prøv det. Nå skal jeg ta to strake Stavanger-videoer. Rock-videoer lagt her i byen. Det ene bandet er dessverre oppløst, men de rakk da altså å få lagt seg en ekte video først. Det er Altena. Det andre bandet er Bungalow B, og de har også lagt seg en video. Det er skikkelig bra. Stavanger-videoer på Stavanger MTV. Thank you.
Det var litt musikk fra de Stavanger-bander som er og var. Her er det noen nye noen. De har vi dessverre ikke noen live-opptak med, så nye er de. De har ikke lagt rockvideo, så nye er de. De har ikke utgitt noen ting på vinyl, så nye er de. Men de har en demo. En demo som de til og med har fått kommunen til å betale. Men jeg tror først at vi skal ta og se litt på hva de sa for noe. Ja, hvor begynner vi? Jeg vet ikke, jeg. Frode. Gaute. Jeg er meg. Så mangler dere to? Ja, de kan vi ikke ha med, for han ene er vekkreist. Var han ikke vekkreist? Jo, tror det. Det var han vekkreist av ene, og han andre har sukkersyke, og så sprøyter og sånt må kjøre, så det gikk bare ikke han har med studiet for. Hva spiller dere for noe? Ja, jeg kan ta gitar. Jeg har min stemme som et instrument. Ja. Altså, selv om det er litt dårlig akkurat i dag. Ja, så er han veldig dårlig til å snakke engelsk, det må han også få med. Men, jeg er rytmegitarrist. Det er jeg som står for bråket, står for hodet for det musikalske. Nå... Ja. Ja. Altså, de står ikke en veldig fin oppfinnelse, men jeg tror det mener ikke det. Synger dere norsk, eller synger dere engelsk? Det har vært engelsk til nå, stort sett. Jeg har tvilt et par ganger, altså. Ja, når det gjelder Gaute, for engelsken hans, under en hver kritikk av og til, det hender, hvis han sitter i en amerikansk film, det hender han synger bra eller noe sånt nå. Men han har vært lurt. Han hadde engang en blues på norsk. Så gikk ut med liv på skolen. Stavangersk? Det var på stavangersk. Nytter jo ikke å synge på østlandsk, du synger på stavangersk. For å synge på østlandsk, du kommer fra Stavanger, det går jo ikke. Nei, det er utelukket. Få litt historie. Hvor lenge har dere holdt på? Oi. Oi. Vel. Måtte du spørre oss om det? Sånn Ipsom-app, da? Ja. Måtte jeg spørre. Jeg hang på lasset for 4 måneder siden, vel? Historie, skal vi se. Vel, det startet jo hele greia. Startet med Frode fikk en gitar til jul. En billig, dårlig gitar. En Hondo-gitar. Så begynte Frode å rocke, så pokker han. Fant jeg ut at fargeren Frode rocker ikke. Så måtte jeg begynne å rocke. Men allikevel. Det startet med et band som ikke var noen suksess. Der sang jeg blant annet. Og jeg mener den dag i dag, jeg er den beste vokalisten det bandet har hatt. Men det mener ikke resten. Verden er jo rettferdig. Jeg er helt enig med Reidar Bandland. Hva heter det for noe? Det gikk under navnet, ja, vi kallte det for konservativt likskue. Men så skjedde det at vi fikk oss noen spiller på egen hånd, og lagde noen skikkelig ræva konserter, kom i knapp med stemmeinstrumentene, og dermed så var ordet på byen om at vi hverken kunne spille eller synge noen ting. Hvilket holdt seg. Til fjor høst, når vi fikk demostøtten, da fant vi ut at pokker vi skal i studio. Det begynte at vi var 3 kamerater satt på et rom med tre gitar, elgitar, prøvlig, uten strøm, og trenger ikke se meg da. Sånn det begynte. Sikkert mange som har gjort det, så det er en haug med hver som dårlig strømgitar og spilt uten strøm. Nei, men for å være litt seriøs, vi har permulert og stemmegitar også, så vi setter en mat på spissen. Ja. Hva tenker jeg lærer å stemme gitar, altså? Ja, det kan jeg ikke stemme gitar, jeg. Stemmebokser er en velsignelse. Stemmebokser er bra, ja. Ja, det er det. Så har vi jo Eivind, han også jo. Det er han mest musikalske, han tar det med... Hvis vi ikke har stemmebank, så bruker vi Eivind. Ja, jeg har vår stemme. Og han går uten batterier også, det er jo fint. Klart, så søler man det deres. Men 89, altså, da begynte dere for alvor å tenke på dette med band og... Ja, man hadde jo tenkt på det siden 13-årsalderen, egentlig. Og det er at, klart... Ja, det store drøm. Ja, drømmen siden vi var 9 år gamle og så på Sky Channel for første gang, så var det rocker. Så jeg føler at endelig så har drømmen gått i oppfyllelse, på sett og vis. Jeg mener, vi har jo ikke groupies enda. Men det kommer vel med suksessen, så venter rundt neste sving, sannsynligvis. Men likevel det som skjedde, for å være litt seriøst denne historien, det var den julen Frode fikk gitar. Så fant han ut at vi skulle ikke ha tappen som alle andre gjorde. Startet bæren uten å kunne spille. Så vi lette oss 3 grep før vi kunne spille, begynte å spille sammen. Så det vi gjorde da vi begynte å spille, så tilfeldigvis gikk jeg inn i klassen min og sa han godt kontekst til å spille bass i et band. Og så var det bare å hekta tag i han, og han gikk i et kor som vi kunne øve av, for fikk seg øvingsplass til også. Så vi utnyttet grovt det koret sine lokaler, hadde ultra-avansert utstyr og sånt, som vi ikke kjøpte opp eller ned på. Så vi ødlet noe utstyr fra de og sånt, før vi ble hevet ut derfra. Men det var våren konservativt likskue, ble dannet for å si det sånn. Grunnbesetning på 4 medlemmer, blant annet Jørgen på trommer, så ikke er vi lenger. Jørgen forsvant. Hva skjedde så, Frode? Ja, vi tok en god ferie. En god ferie startet minutt etter sommeren, gjorde ikke det?
Ja. Er det denne sommeren nå dere snakker om? Nei, det er det. Ja, det er vel det. Ja, det er vel litt, ja vel. Ja, ja. Og rett år på lærer så spiller jeg gitar. Ja. Det vil si, jeg kan ikke spille gitar enda jeg da, men sånn. Nei. Så. Trengte de nye vokalister og sang bedre, bedre enn han, Helge. Og. Det var ikke vanskelig å finne. Det skulle ikke så mye til, så der ble jeg kvalifisert med en gang. Så jeg ble på et par øvelser. Og det var to uker for meg i studio. Ja, gjerne kommer til det også, for det. Først tror vi ble jo egentlig kastet ut her for det vi øvde, for det koret ville ikke ha noe vemmelig rockebein i lokalene sine. Vi var litt kristelige og sånt, det hendte ikke brant over sanganlegget. Og gitaren med en røgenstreng, et eller annet, så derfor ville de ha oss ut. Og ut fra øynene så sto vi der en lange sommer uten øvingslokaler. Og det vi gjorde da, det var å spille med gitar, og lærte oss å spille gitar heller. Så vi lærte litt mer akkorder. Så ble det høst igjen, og vi ville fremdeles spille i band. Men vi hadde ingen øvingslokaler, jeg hadde ikke øvingslokaler, rett og slett. Så øvde vi sporadisk her og der, ettersom vi hadde et sanganlegg å spille gjennom noe sånt nå. Og så kom Jørgen sammen og sluttet. Jørgen, den gamle trommeslageren. Han som er gitt dere navnet, blant annet. Blant annet, det. En av grunnen til han sluttet var at han fikk navnet sitt. Ja, sengen. Hadde ikke trommis. Så, det var alt som... Gud, du sier noe. Ja, det var alt som sto i veien for oss da. Vi hadde ikke trommis, vi hadde bare et band, men kunne ikke fungere uten trommis. Så går Hanna på Rennaberg, og han visste om... Og med en som spilte tromp på Rannaberg, tok han med på nødvendig. Ikke nei, jeg henger opp en lapp på Rannaberg. Han henger opp en lapp på Rannaberg. Kan du skrive? Jeg kan skrive. Jeg trenger ikke bruke han mer om 3 år. Så kom Morgan. Og Morgan henger med. Selv om han er på tur nå. Ja, Haugesund. Vi har vurdert å sy en antabus i Morgan, altså, for å få han til å fungere på øvinger og sånt. Så, kanskje det er litt lurt. Jeg kan ikke skjønne det om høsten egentlig, Frode. Det var meg og deg, vi tenkte uhyre mye. Ja, tenkte for mye at det ble voldsomt mye bråk. Ja. Meg og han, vi har voldsomt forskjellige musikkoppfatninger. Kaste kopper og askebeger på hverandre og øvelser og sånn. Ble krig mellom meg og han, så det holdt på å gå gale. Eget gale. Ja. Hvor er dere står henne da? Hvem er det som liker hva? Jeg må ha møtt hverandre på halvveien nå. Så nå er vi fredelige. Nå lager vi kompromissmusikk. Ja, det vi gjør. Men hvis Frode sier hva han liker, kan jeg ikke si hva jeg liker etterpå. Han liker alt med dypere tekster, og for meg tekster skal du... Men vil du få ut noe i tekster, skal jeg skrive en bok helst i stedet for å få det i musikken. Frode, du hadde skjønt helt pointet da også, men... Nei, jeg har ikke. Og jeg sitter midt i skuddsonen. Musikk er musikk. Hva er vits med å ha musikk uten ord, uten ord, uten musikk? Skrive en bok. Ja, men herregud. Jeg mener det. Hvem kan de lese bøker i dag? Nei, de vil ha ord med musikk. Det er noe du ikke har skjønt helt, Frode. Ja, en annen ting. Frode her er uhyre opptatt av at det blir så forbannet melodiøst og snilt og fint. Ja. Det skal ikke være brålig som takker. Det skal ikke være noe aggressivt, noe trømme og spennende. Han er, det kan være melodiøst med trakk i. Nei. Kan jeg ta et eksempel? Nei, det er det. Deep Purple. Yes. Jeg mener det. Deep Purple har med gamle skinn. Skjegg og bart og... Frode har glemt at det er noe som heter en distortion-pedal med en på-knapp og en A-knapp. Frode spiller omtrent uten distortion, så jeg vil ha masse distortion og bråk og feedback og vreng. Jeg har ikke brukt mye distortion, men du kan... Ja. Det er jo kjipt når alle skal ha sine meninger og beholde det. Jeg liker diktatur. Altså, demokratisk diktatur, det er det vi har i Jørgen og Gaming Tap Dancers. Når jeg er sjef, så er det demokratisk diktatur. Så spørsmålet, er jeg sjef? Det må jo bli ja, egentlig. Så er jeg musikalsk sjef, da. Ja, det er jo pissbrekk i lengden. Så er det jo vold inn i bildet, også. Hæ? Blir det jo vold inn i bildet, og hiver kopper på hverandre. Ja, vold. Masse krangling. Nei, det er denne kjempekonflikten melodister, da. Ja. Hos? Altså, i ferden som fører til at jeg sitter som sagt i skuddsonen, da. Jeg har det vondt. Gud, en dum mann. Altså, jeg har det hardt. Det Frode holder på med, at det blir... Frode beveger seg på grensen til popmusikk. Nei. Hvis jeg avskyr popmusikk, det er det verste jeg vet. Altså, popmusikk strekker meg ikke lenger enn R.E.M. og Nirvana. Og hvilken Nirvana er pop eller ikke, det kan jeg slåss om. Eller ring hjem til meg, så kan vi krangle om det er popmusikk eller ei. Men dog, for ikke nevne det, Frode har glemt, det er noe sitt aggresjon. Å sparke verd i tennene er noe Frode har glemt helt. Og en annen ting han har glemt helt, er det at hvis vi har noen lure ord opp i alt dette her, så vil nye grupper akseptere oss. Og det vil se etter andre folk enn de som... Så ta de som liker sanger, så går du på et refreng som heter alright, alright, alright. Herregud, hva får du da noe sånt? Får du? Nei, jeg mener det. Står altså digger eller det? Ja, nå, hvorfor går du tilbake? Vi snakket om dette her med trøkk. Det går an å lage musikk som er melodiøse, men med trøkk i. Det har vi klart. Har vi noe? Punishment song. Glimrende eksempel. Det er ikke det jeg sier. Vi må ikke henge oss for mye opp i teksten at musikken blir kjedelig. Møtes på halvveien. Og hvor? Eller... Sånn som jeg mener, det er jo 90% musikk og 10% tekst. Ja, det er jo pissbrekk.
Er dette halvveien? Ja, den ene sangen der er halvveien, rett og slett. Men det er så fint med at dere har lagt sangen og skrevet teksten. Så det er jo det er en fin halvvei. Man kaller det en fin halvvei, ja. Frode har bare lagt soloen og... Sol, her er hvem som kommer og glemmer han av fengs og slår han. Det var renspikket tyveri. Ja, det ble en god sang. Ja, sangen, ikke bare sangen, var en råkul sang egentlig. Allikevel, Frode har glemt å sitte trøkk. Men så er jeg gjerne litt, altså jeg skal ta litt sett, jeg er gjerne litt for opphengt i den trøkk. Ja. Men dog allikevel, altså... Hvor kaffe kan du ha litt? Jeg vet ikke. Kaffe. Bare gi koppen til meg, så. Vær så god, jeg går for den. Frode... Hva skal vi si, Frode? Du er alt for snill, egentlig. Bare se... Hør nå her, jeg... Se det ansiktet der, Frode. Se det snille fjeset. Briller, krøllet, lys, krøllet hår. Er du blå, ja, Frode? Ja, nei, brunblå. Brunblå? Brunblå, ja. Hva kjenner brunblå, jo? Rustblå. Din mutant. Ja, det er ikke... Jo, det går an, da. Se det snille, sant? Zoom inn på meg. Se dette aggressive, stygge, vemmelige trynet. Kun mor skal være glad i meg, sant? Hva er det jeg må lage? Jo, jeg lager noe aggressivt, noe med dypere mening i. Klart så søler han fra pokker. Klutt! Zoom inn på Frode igjen. Sant? Se på fasten her. Se Gaute i midten her fra pokker. Se at den gutten der ikke har masse damer, det går over min forstand. Se hvor snill han ser. Ja, han er glad. Han er grunngutten. Gaute er et misforstått geni. Ja, han er misforstått geni. Men likevel, vi har to... Tilbake til saken, det går an å lage... Jeg tror han lager melodiøs musikk, så... Med trøkker, ikke i batteri på meg. Det går an å lage melodiøs musikk med trøkker. Og det har vi allerede klart nå, et par sangene. Det er en kryssning av, hva skal vi si for noe? Det er en kryssning av R.E.M., U2, AC/DC, Nirvana, Isbeth, noen penger, Rødman for litt tibetansk tempelmusikk. Uten å forglemme at dog med en lykkelig slutt. Ja. Jeg har hørt på det, det hørtes meget lovende ut. Det er meget lovende, for det er at man har gjort sånn, hva skal vi si, når jeg tok et triks med at man har lagt et pengende refreng. Aha. Ja. Hvis folk husker refrenget, da husker de sangen, ellers gidder de aldri huske sangen. Nå har jeg hørt at jeg følte at nå skal vi liksom lege litt helter og ha et fengende refreng. Og det husker de. Det husker de som er folk. Jeg vet ikke hvor langt vi har kommet til historien nå. Vi har fått med oss det at det kom til jul. Ja, jeg tror nesten vi kom til... Nei, men høsten. Ja, det skjedde mye rart. Høsten kommer tist nok. Ja, det skjedde. La oss nevne Anne-Grethe Preuss og en viktig inspirasjonskilde. Selv om engelsk sang også... Veldig gode tekster, den dame der, altså. Det er ikke noe tvil. Dame og dame. Ja. Jeg synes hun er sexy, hva folk gjør. Ja, men det er ikke meningen om det. Høsten, den kom tist nok. Høsten... Plutselig ramlet skolen i bakover på oss med et bra grep tid å begynne å spille i band igjen. Dette var høsten 1991. Ja. Ja. Vi hadde ingen plass å øve. Men det vi gjorde med bas og pent på våre knær og så kristen som kone, så fikk vi lov til å øve det ved kor igjen. Så høsten to ganger, og så sluttet Jørgen. Og Jørgen fant meg ut ved ingen rocker. For han prioriterte damer og jobben. Og så Jørgen var i korpset, og ingen rockere kan prioritere damer og korpset og jobben. Nei. Udelukket. Så da sa de, har det til Jørgen, dog ikke uten en tår i øynkrogen, for Jørgen var en morsom gutt. Ikke om han aldri husker sangene, så var han en morsom gutt. Ja. Hvem kom til ham, Jørgen? Ja, ja, men fant nytt navn. Det var i de dager han fant nytt navn, men det kom først senere. Ja. Allikevel, så hadde vi et høkk an. Vi hadde ikke øvingslokaler, og ikke trommes. Eller? Og du hadde dårlig musstyr. Og dårlig vokalist. Vi hadde bare instrumenter, men ikke forsterker noen sånn sjekk. Vokalist hadde vi heller ikke, men i de dager mente jeg fremdeles jeg sang ganske pent. Vi har et live-opptag fra første konserten vår. Så kommer det å bli ganske interessant. Jeg mener, den går på platen som er folken for mange millioner et par år, ikke tvil om det. Hva tid var første konserten? Høsten 91. Det var i mars. Tastakjef, ikke jo. Prøv den eneste spiller vi får betaling for. Hva vi fikk betaling den kvelden, det er mer enn hva jeg tror. Men... Jeg mener, folk kom og spilte for å være snille. Ble det godt mottatt? Vi ble godt mottatt, men så klarte vi om vi spilte for høyt. Så var det et annet som var ustemt. Når ikke var ustemt, så var det stemmen min de klarte på. Folk skjønte jo ikke at det kan ha en eksperimentell stemme i det hele tatt. Da gikk han, vi sto uten øvingslokaler. Og uten trommes. Frem til Gaute, så var det du som sang, altså. Ja. Hva skal vi kalle det synging, så jo. Ja. Jeg sang egentlig ganske bra. Hvis du ser det, syngen går seg da. Ja. Jo, men altså, det, godt, ja. Det er folk som har sunget Ravva tidligere historien. Og Dill, hva da? Jo, men Dill har sunget Ravva, jeg mener. Det er mange som får hese kråker, men likevel sånn. Jeg eksponert mine tekster på en utmerket måte. Selv om det var coveringer, hva kom det? Gaute, en fin gutt, bare se denne mageren. De som vet telefonen mitt. Altså, han har kommet på skjermen nå. Se her. Jeg mener, det er der med sunnigan, altså, for at, jeg mener... Det er litt tungere, gutt. Vi sto uten trommeslager og øvingslokaler, gjorde vi ikke det, Karl? Og utstyr. Og ja, men utstyr har vi aldri hatt. Jo, hatt gitarer. Hatt gitarer. Kanskje slengte du gitarer uten strøm, for det er sånn? Nei. Sett meg opp her.
Ja, nei, men stod i hvert fall uten, uten øvingsplass og trommeslager. Og da begynte det en lang periode med meg og Frode tenkte uhyre mye. Helst for mye. En god del, og derfor er vi litt sånn... Det er derfor vi er litt sånn ødelagt i dag, tror jeg, man tenker litt for mye den høsten der. Ja. Allikevel, så gikk det et rykte på at Republikken, Tjensvoll, der jeg bor, skulle starte sitt øvingslokale for band, lokale band på Tjensvoll. Og takket være litt lobbyvirksomhet der på fritidsklubben, så klarte vi å stige oss inn der. I Krevlingen du snakket om? I Krevlingen snakket om. Det var kraftig lobbyvirksomhet også, altså, det må jeg bare si. Den fortjener meg en klapp på skulderen for. Vanskelig å komme inn? Vanskelig, ja. Vanskelig å komme inn var det. Det var en ting, en annen ting var at vi hadde ikke trommeslager, så det er egentlig vi kom inn som et ukomplett band. Så vi lånte med en trommeslager, så hatet jeg oss og hatet musikken med oss. Men vi tvanget å spille med oss litt grann. Så ble det en del øvinger uten trommes. Så sammen med Frode på rommet på Frode en dag i oktober og sånt. Ja, det var oktober. Og leste avisen, der stod at band skulle søke om demostøtte og sånt. Kunne søke om det. Så søkte vi om demostøtte, for da hadde vi gått fra det gamle navnet. Konservativt like skulle gjøre, for det slo ikke an, det fengte ikke. Det var for dystert. Det var alt for dystert. Vi spilte for glad musikk og sånt. Ja. Så det er liksom et kjekt navn søndag kveld, men ikke mandag morgen. Eller fredag ettermiddag. Mandag svarenblus. Torsdag kveld. Ja, nei, vi har frem til onsdag. Ja. Det var en onsdag, Gud. Ja, allikevel. Så tenkte vi, la oss søke om demostøtte. Så først skrev vi en krassat fine søknad under ett navn. Det var navnet... Det var vel Helgetønn. Nei, først var Pedersen, var det? Jo, men ditt navn. Ja, hva var det? Ja, men navnet til bandet. Ja, hva var det skrev du? Det er Helge. Ja, men skrev Jørgen, ja. Nei, men skrev ikke Jørgen, da. Vi skrev... Hva faen var det navnet? Ja, hva de skrev? Nei, det var flett navn. Vi skrev et navn. Ja, vi skrev et navn. Et bandnavn. Så søkte man demostøtte. Så fikk man avslag. Fikk en ganske lang og sur avslag fra kulturministeren. Kultursjefen i Stavanger. Om at det her holdt ikke mål. Ja, det var misforstått søknaden også. Det må vi også få med. Ja. Ja. Vi skrev om. Vi søkte masse penger, men vi presiserte ikke helt hva vi skulle bruke dem til. Ja, det var en tabbe. Så fikk jeg svar i posten. Frode fikk svar i posten om at vi måtte søke. Om vi søket til en demoproduksjon eller noe sånt nå. Hva fanken tenkte vi? Vi hadde ikke planlagt å spille en demo, men la oss søke. Kan vi få noe penger gratis? Få noe penger gratis? Så måtte vi ha et navn. Så satte vi oss ned. Og tenkte og tenkte og tenkte og tenkte. Så var vi innom navn sånn. Det var jo, hadde jo vært gulfkrig og sånt noe. Hva med onkel Saddam og de hellige krigere? Ikke aktuelt lenger, det er ikke gulfkrig. Så det ble Jørgen and the Gary Tap Dancers? Ja. Litt muntert navn. Ja. Det stemmer jo musikk. Sånn navn som ingen husker, sånn som jeg liker også. Sånn navn som ingen husker. Ja, men det har sånn historie til navnet der også, da. For når vi kom, det var jeg som kom til navnet, for jeg var på Folken den helgen. Sitt et eller annet band. Så hengde en plakat i oppgangen der, hvor det stod The Trans-Siberian Hijackers på. Så ville jeg ha noen som klang like bra som det. Og dermed ble det Jørgen and Gary Tap Dancers. Ikke spør meg hvorfor du ingenting om The Trans-Siberian Hijackers gjør, men det er likevel. Men sendte vi Søgerne det navnet der, og da beholdt vi det navnet, for da må vi leie av å skifte navn. Og dermed siden hadde det blitt det. Så gikk da videre teamet og øvde litt med å få det uten trommeslager og sånt. Vi kranglet ganske mye, vi tenkte ganske mye. Prøvde desperat å få tag i trommeslager. Vi ringde på alle søknader og annonser og sånt, og så stod på Musikksenter i Aftonblad. Fikk to responser. Det var en mann som... En 37 år gammel ungarer, som ikke kunne norsk. Han ville gjerne spille heavy metal og rockmusik. Sagt til han hvor gamle var og sånt, når vi møtte på en fritidsklubb. Og det var ingen hindring, sa han. Hva med språklig forvirring, sa jeg. Nei. Ikke snakker godt norsk. Men han trodde det var penger i dette her. Når han kom til dette med penger, kom han ofte, men pleide å komme grym, pleide å tjene og sånt. Og da var det bare, ta det til han. Så ringde han nok en mann på 42 år, som spilte dansebæring hele sitt liv. Trommeslager. Han ville være villig til å rocke opp litt og få litt sånn, få litt fyr og flamme med seg og sånt noe. Men han var jo interessert i masse penger og sånt noe. Så holdt jeg en lang moralprekken for han om at gleden var ute ved kunst og vemmelige kapitalister sånn som deg og sånt noe. Jeg prøvde han imponere meg med å se han gå på skole med Michael Krohn. Men det ble ikke noe imponert av det. Allikevel, bang, demostøtten kom i postkassa. Og det må du få til. Ja, og vi stod uten trommeslager. Vi ble desperat. Vi hadde kjøringsplass av noen ting, eller hadde vi det? Ja, vi hadde sikkert det. Jo, vi hadde det. Ja, vi hadde ikke trommeslager. Og vi tenkte å slå søknaden, men så dukte jo opp en troms. Han vi lånte, han var tvingt til å spille sammen oss da. Hvis det er det sånn. Og vi hoppet i studio. Nå har vi glemt det. Med han, med Gaute her. Ja, nå har dere hoppet over hvordan dere kom i kontakt med han. Ja, Gaute, han fant meg på sitt. Eller Helge fant han. Så Helge fant, traf meg på en fest. Så satt vi og snakket litt, og så... Får vi den hånden for trynet, Gaute? Ja, så satt vi og snakket litt, og så sa han at jeg hadde lyst til å være med bandet mitt. Jo, det var et show-it, sier jeg. Åh, det synes jeg hørte sysikt show-it, og Helge tok meg med på en øving, og... Nå er jeg med i bandet, det er det.
Det er jo en tragisk historie. Neida. Gjort en melankolsk fyr. Hoppet inn i studio 2 uker etterpå. La meg bare si et par ting med det. Hadde du noen sangerfaringer som fra før? Ja, tja og tja. Jeg har gått i kor litt og sånn. Hadde du slags? Et tensinkor i de kjerne fikk nå. Tensinkor rock. Så henger på sine siste strå nå, men... Ja, det er trist. Ja, og det hadde Helge hørt, og han spurte meg om trodde jeg hadde sangerfaring. Trodde. Jo, men det er jo litt erfaring det, da. Tja. Kan jeg få en replikk til det, sånn de gjør i debatten med replikker? Gaute dukte ikke opp helt ennå, det skjedde når vi fikk en demosdødssøgnaden, så hadde vi ikke trommes. Og ergo, vi lånte en trommes fra et annet band, så for øvrig en veldig god venn av oss. En trommes er på bandet Dobbeltbø, et up-and-coming band her i Stavanger. Så virkelig er et Weber for å slå klo i. Ja, jeg har jo hørt navnet så vidt. De bør ikke prøve å slå klo i, det er et interessant objekt. Dyktige musikere og virkelig noe å ta til. Du har vel et navn å komme med etterpå? Ja, plenty av navn å komme med. Ja, vi gir deg navnet om etterpå, klassen og det. Så langt med trommeslang til dobbelt, du. Frode Kleppe etter, han er en grei kar, har veldig fin smil og blå øyne og langt lyst hår. Tror jeg kanskje det? Noe sant? Ja, noe sant i hvert fall. Jo, så han greier det god på med å røyge folk. Alligevel, da hadde vi trommeslager, så snakket jeg litt med noen andre venner jeg har, som liksom skal peile meg til musikk og sånt nå. Så tok vi turen hjem til meg en kveld for å finne om jeg kunne synge eller noe. Så kunne jeg ikke synge. Det var et slag i trynet. Jo, det var et slag i trynet at jeg ikke kunne synge, altså da var jeg uslått og utmattet og utpest. Det kom et slag i trynet på henne, for så kom det ikke til sjokk. Dere var forberedt på det. Vi var forberedt på det, så det var ikke sjokk. Det var omtrent som når Cartago ble utlagt, altså at jeg ikke kunne synge. Jeg kunne ikke holde toner og sånt nå. Jeg er på smur og hatt. Ikke i det hele tatt. Da begynte jeg nesten å grine. Og så kom jeg inn i bildet, Håby. Ja. Jeg reiste meg fra Asken, som Full Phoenix. Så tenkte jeg, ja vel, vi skal i studio om 2 uker, da finner vi en vokalist. Så går Gaute på skolen vår, og ser han ganske snill ut, sånn litt melankolsk fyr, men da sa jeg, hørte jeg ikke et kor. Han sa selv en gang jeg ikke et kor og kunne synge. Så tok vi med oss Gaute på et sånn pianorom på St. Spitten videregående skole. Så kunne Gaute holde toner. Bedre enn han. Ja, det skulle ikke bli til, men ja, ja. Gaute kunne holde toner. Og det var rett før greien av glede. Og før det skjedde, Gaute som den bohemen han er, så er han en skuespiller. Gaute, hvis vi nå lar Gaute fortelle hva som skjedde når Helge kom og spurte om han ville være med å synge i et rockerband. Ja. Hvilket var Gaute? Hva sa Gaute da? Det er det store. Jeg sa ja, med stor glede, og... Det gjorde du ikke, du gjør, sa du. Jeg sa tja, det hørtes gysig show, det var kjempegøy, og sånn som det. Gaute som den bohemen. Men hun var det mest trofaste, ingen tvil om det. Han tok meg med på bandøving, og jeg traff begge to som var med i bandet på den tiden. Begge tre. Begge tre. Begge tre, og jeg synes de virket veldig trivelige, og sånn som det. Så jeg hang meg på Lassie. Jep. Så sleide han følt med å lære seg sangen. Jeg husker ikke tekster fra 12 til middag. Så det, altså han har lært seg... Brukte notestativ i studio. Ja. Merkte de. Nei, men nå hadde jeg i hvert fall 2000 kroner i demostøtte, og studiotid var bestilt og sånt nå. Det var den 23-24 november eller noe sånt. 23 november. Ja, det var vel det. Det var den. Det står inne i demoen, så Gaute får noe bekreft av det. Allikevel, etter... En god del desperat... 25 november. Det passer. Det er en god del desperate øvinger. Gaute endelig lærte seg sangen. Teksten ble skrevet 2 dager i forveien. Det var endelig teksten ferige. Sangen ble ferige i uka i forveien og sånt. Det var enormt. Vi var nervøse for hvordan det skulle gå. Vi tok en tur i studio. Nå gjør mor til Gaute igjen. Ja, der satt vi, spilte litt, drakk litt kaffe. Litt mye kaffe, kanskje. 300 kroner i timen, og vi drakk vel en. Sikkert 600 kroner i kaffe den dagen der. Sløste jeg 2 timer. Av egne penger? Nei, det var av staten siden. Så vi hadde ikke så veldig dårlig samvittighet. Men hvorfor måtte du betale kaffen selv, altså? Nei, men vi føler han charge oss litt for den, altså. Ja, ja. Litte grannere. Vi satt og spilte, og gjorde det hele ganske kjapt. Ja, kjapt og kjapt. Vi gjorde en tabbe at Gaute og min lydtekniker og sånt, de tok tur ut for å finne seg noe mat. Da begynte jeg og Frode å snakke med fyren som gikk til plassen. Og det vi ikke visste var han tok betaling for dette her også. Men Gaute hadde brukt 2 timer å finne seg mat, så begynte han å svette litt og sånt nå, for jeg begynte å lure på, tar vi betaling for det, tar vi ikke betaling for det. Hvis vi kunne ha tid til en sang til? Hvis man lå litt kjappere. Ja, hvis man lå ganske kjappere. Det har vi tenkt mye på, litt som søvnløse netter ettertid. Vi har fått litt studioerfaring i hvert fall. Ja, det gikk jo fort, 10 timer i grunnskjøsse. Det var veldig gøy. Det var 7 timer. Var det 7 timer? Ja, 7 timer. Hadde ikke råd til meg. Det gikk jo fort. Nei, men det var skamkjekt å være i studio. Det var et utrolig fin studio. Jeg hadde mokka master, kuali og kaffe, utsikt rett til sjøen. Hun stakket hånden ut av vinduet og fanget fisk. Det er ikke sofa. Fyren var grei. Shake hadde han også, forresten. Han er ikke det, jo. Ja, det er shake. Shake hadde han også.
En gammel rev innen musikken her i byen nå. En overordentlig grei kar. Så vi fant ut at studieerfaringen var, vi fant ut hva jeg ikke skal gjøre i studio neste gang. Blant annet hadde jeg og Frode oss en enorm krangel rett på meg i studio. Så vi snakket ikke til hverandre den dagen, omtrent. Frode spilte sitt spor, jeg spilte mitt spor. Det var omtrent det vi gjorde oss samarbeid den kvelden. Ja. Nei, det var Gillan. Gaute kjente oss nesten ikke, så han sa svært lite hele kvelden. Så det føltes... Det var vel best også det. Ja, kanskje. Hvordan var det for deg da, når vi var så fintlig innstilt mot hverandre? Ja, altså, jeg lurte på hva retning dette gikk i, om det alltid var sånn. Hvordan andre forestiller meg det? I det temperamentet jeg så de hadde. Så jeg tenkte at dette kommer aldri til å være lenger enn en uke. Men det gjorde det nå. Så jeg har blitt vant med å leve med det. Leve i skuddsonen og... Ja. Nei, det var en kjekk kveld. Studioen, det er den som det spigger en i bakover. Drømmen er å få tag i 2000 flis til etter turen her om en gang til. Og spilte nok en sang. Smål på lenge, så får vi igjen en LP til slutt. Har du tenkt på det noen gang? Ja, smål på i cirka 6-7 år. Kanskje ikke. For et par spillinger og spare litt penger og sånn. Masse penger trenger. Ja, allikevel så var vi helt i himmelen. Vi hadde spilt en demo, stod med et release party på Newsman, vi tok opp av kaffe. Og så pratet vi om hva vi skulle gjøre den første millionen til og sånt nå. Og så et par uker senere var vi raskt ned på jorda igjen, og folk begynte å slakte demoer og sånt. Men stort sett så er vi veldig fornøyde med den. Folk er overrasket over at vi kunne gjøre noe så bra. Fikk mye god respons. Veldig god respons, fordi at folk har ikke regnet med at vi kunne gjøre noe såpass bra. Og det er en veldig, jeg må si, fornøyd med sangen, for at vi kunne lage en sang som fengte og slo og sånt, og det var med å overraske oss selv også, musikalsk sett. At vi så klarer det. Så det var veldig kjekt. Og begynte ting å falle på plass også, dukte plutselig Morgan Nordlending trommeslager opp. Mhm. Og plutselig var mitt band igjen. Det var en fantastisk følelse. Forresten, rørte tårer. Om blir bedre og bedre og bedre. Siste jobben dere hadde, hvor og når var det? Kvernevig, vel? Kvernvigge før jul. Kvernvigge bilsvis rett før jul. Det var en skikkelig kjent. Det var en rockekveld, så Tensico Rock arrangerte. Det har ingenting med Gauti gjør, hvis noen som tror det. Så har det ingenting med Gauti gjør. Gauti fiksa ikke den jobben for oss. Nei. Nei, ikke det heller. Nei. Nei. Det var rett før jul, det var en kjekk kveld. Da snødde det på pokkeren, husker jeg. Jo, det var den dagen vi snødde. Hvorfor skal bilen være igjen? Ja. Nei, vi spilte ganske bra, tror jeg. Hadde veldig bra publikum, da. Godt utstyr. Ja, 15 stykker i salen, og alle satt på gulvet og smilte. Ja, de klappte. Og ropte. De klappte litt også. Ropte ut bandene som ikke var vårt. De klappte litt også. Ja, det var et par som klappte. Ja, noen stykker gloser kom jo også etter hvert på veien. Men det var jo i Kvernvig. Ja, det var i Kvernvig. Nei, det er å stifte en bekjennskap med et band etter Malpractice. Så har vi sikkert vært en god forhåpentsfelle og samarbeidspartner i senere ledninger. Blant annet lånne med alltid stemmeboksen dis. Det er også et band dere kan prøve å få tag i, altså, Malpractice. Det er klart. Hvor kommer navn til, så skal vi finne det. De har hatt litt motgang, men det er vel oss du skal snakke om, ikke Malpractice. Nei, jo, vi kan jo bare. Har dere noen planer om noen konsert i fremtiden, altså? Takk hva vi får, men det er jo... Vi tar alt vi får, altså. Vi sier ikke nei takk til å spille på Vilshuskjeller med, eller Wembley for den saks skyld. Så du kan godt ha dere dukket opp her i byen, altså. Ja, yes. Snarlig bare en av arrangørene og forfattere i dere. Forhåpentligvis, jeg mener... Jeg vet ikke, men jeg har en inntrykk av at folk ikke er så veldig glad i oss. Jeg vet ikke hva det kommer av. Vi prøver liksom å være så snille vi kan med alt med hele verden, men... Jeg vet ikke hva det kommer av. Allikevel, vi tar de spillejobbene som byr oss. I hvert fall leder vi stikker ned om her, for å prøve å brette oss ut fra resten av verden, så vi kan grafste oss noen spillejobber. For spillejobber er det vi vil ha. Noen som har øvingslokaler, og trommeslager og alt. Ja, jeg kunne godt tenkt meg selv sett dere også. Sett i gang av kjører og få fingeren ut. Her har dere et band. Det var ikke dumt sagt, det må jeg virkelig si. Men vi har funnet en stil nå som vi holder oss på. Vi lager musikk og spiller den. Men som liveband, så mangler vi erfaring. For det er vi ikke får spille jobber. Og med litt mer erfaring så mener jeg vi kunne blitt et bra liveband. For selve line-upen vår er ganske enkel. Og... Ja, fortell. Hvordan? Hvordan enkel? Vi har to gitarer, bass og trommer. Egentlig så er den gitaren min, rytmegitaren min, av og til er den overflødig. Men Kara ble ikke kvitt når jeg vil det bedre og bråker litt, så jeg er det uroelementet. I tillegg så er jeg som står for bevegelsen på scenen. Resten av gjengen er ganske konsentrert enn det jeg gjør. Så gitarstemmen min er ofte ganske enkel. Det er sånn jeg liker det. Jeg er ikke noen stor gitarist heller. Men jeg liker å ha det sånn, for mine idoler har svært ofte dårlige gitarister om de har en enorm utstråling og bla bla bla.
De klarer å eksponere seg på en måte som gjør at du får respekt for dem. Jeg er gitarist 1, ja. Definitivt. Jeg spiller utelukkende rytmegitar. Mm. Jeg spilte solo på øving en gang, og siden jeg har ikke spilt solo. Du foretrekker å holde deg litt mer i ro, altså. Ja, for jeg ble vel nervøs på scenen. Jeg har ikke hatt god erfaring, og jeg vil demonstrere det jeg gjør. Har du mangel på erfaring, altså? Ja, jeg har jo det samme med erfaring. Det mangler jo erfaring. Jeg synger og prøver å se litt med ut og sånn. Ja. Blir bedre med tida. Mm. Og for å få den, for å få det vi trenger, så trenger vi spillejobber, altså. Ja. For det at det er plenty av band som øver, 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 og kommer seg sjeldent frem. Allikevel, sant, selv om du ikke er en stor, du er en gruppe av store musikere, så hvis du kan klare det du klarer å få til sammen, som enheten bandet ditt er, da er det du får nå, altså. Så det er verdt å legge merke til. Og det prøver vi så godt vi kan på. Det kompenserer det jo også med at meg og trommeslageren er ikke de største i byen på våre instrumenter. Men jeg må si at Frode på sologitar og Eivind bassist er veldig gode musikere. De har lang erfaring, spesielt Eivind da, har lang erfaring innen musikk. Han har spilt piano i 10 år og sånt noe, så han kan det, altså vi kompenserer det. Så det at jeg står for det røffa, det råa, det halvvidla, og resten av gjengen drar meg ned igjen, for å si det sånn. Som prøver å få til et eller annet. En liten ting er at er det noen som ønsker å gjøre spillejobb, så har det storsnis i at vi gir oss en spillejobb og sånt noe, så går det an å få adressen på? Midt inne i demoen, som gir herved ansvar til RTV for å formidle videre kontraktet billettmerket inne i demoen, så video har dere ikke, men dere har litt selvportrettet. Ja, det er det er vel ikke dere som har lagt det da, men dere har blitt illustrert da. Og hvis vi får med det, så kan vi sette telefonnummeret vårt oppå der, og så kan dere ta og ringe til RTV da, og så kjenner dere prosedyren. 3 første som ringer inn. Får vi navn også, ja. Så får dere kassett, demokassett. Jørgen and the Hungarian Tap Dancers. Nå får dere ut på en sånn live på scenen i Stavanger. På hovedet, ja. I'm prison walls, the mess my head is bursting. My eyes they turn to sand. I'm praying for justice that won't be done. My soul lies in my hand. Før vi tar kvelden, så vil vi få takke all hjelp vi har fått av folk som har gitt oss hjelp, og det er ikke så veldig mange. Først og fremst å takke Geir Vegard Hoel som har tegnet coveret på denne demoen her. En uhyre god fyr å tegne. Han tegnet blant annet Studentrevyen sin plakat som går på Heavy Rotation i en annen plass, noe sånt noe greier. Han har også gitt oss svår med og gitt oss litt hjelp her og der. Og en veldig lang takkliste inne i demoen også. Geir Vegard Hoel og hans band 60 Sone Satan, så er RTV kommet til å ta kontakt med. Ingen tvil om det. Det er et band som er ferdig å gjøre det stort nå. Det er Stavangers beste trashband for tida. De vil vi takke. Så vi takker Malpractice for støttene etter oss på denne stemmeboksen de selger oss. Og folk som har likt sangen vår, de vil vi takke. Og en takk til RTV som tok imot oss. Absolutt. Applaus til deg. Det var Jørgen and the Hungarian Tap Dancers, altså. Stavangers nye rockerhåp. Jeg ble meget imponert både av musikken og framtredenen deres. Musikken, der må dere dessverre ta til takke med å høre på det som vi spiller til programoversikten vår i dag. Det vil si etter sending nå. Før var det også litt. Vi har nemlig bare spilt Jørgen and the Hungarian Tap Dancers. Følg med de. Ellers så tipset de oss om en del andre band som vil komme her i RTV Studio. Liten oppfordring til de før jeg skrur av TV-en. Kontakt oss. Det blir litt lettere det. Men nå tar vi alle sammen og gjør sånn som dette. Av. Nei, ja, det er meg. Nei, det er helt stille. Jeg ser ingenting her. Med 12 000 på både TV og video. Kvalitet koster det, gjør ikke det også? Ja da, ja da. Jeg legger på en hel masse, og så gir jeg dem 10%. Men jeg tror det er gjennomskuret. Så er det litt for å begynne å grine. Lei heller hos Thorn. Tilbud på Philips 25-tommer tekst-TV og videospiller. TV-bord, videohylle og 6 videokassetter følger med uten tillegg i prisen. Thank you.
free from the faces I haven't locked with my face. I'm weaker once when my head is bursting, my eyes they turn to sand. I'm praying for justice that won't be done. My soul lies in my hand. Det var alt for alt jeg vet denne fredagskvelden. For å se oss igjen må du nok vente helt til i morgen. Men da er vi tilbake klokka 7. Mellomtiden, god natt.